Denne sendingen sponset av Dreyers forlag. Jeg synes det veldig trist at kristendommen såpass på vikende front, særlig i Vesteuropa, og at man nesten skammer seg over den kristne arven. Det gjør at i dagens Vesten så jeg redd for at islam og muslimer står igjen som den, kan du si, eneste tydelige kraften mot det jeg kaller aggressiv liberalisme, da, eller wokeisme, eller hvordan man skal ordlegge seg om det. Hvis vi tar den norske kirken, så ser du at kirken våger ikke å stå opp en gang for sentrale religiøse prinsipper som mennesker har blitt brent på bålet for å forsvare. Dette en del av vår historie. Og vi ser hvordan biskopene feiger ut. Velkommen til Tøyes time. I dag har jeg med meg Usman Rana, som lege, samfunnsdebattant, spaltist i Morgenbladet og leder av tankesmien Vasila, som betyr metode. Velkommen til Tøyes time, Usman. Tusen takk, veldig hyggelig å være her. Jeg har også sett frem til dette møtet vårt. Det jo enkelte som vi tenker, ja, det var bare det som manglet. Asle Tøye og en konservativ muslim, det, til slutt så måtte de møtes. Og dessverre så må jeg medgi at det jo helt riktig. Da vi møttes ved utdelingen av Hamburgerprisen, så endte vi opp med å sitte i et hjørne og egentlig ha en utrolig god samtale som gikk over veldig mange felt, og så viste det seg at, nei, fader, vi må gjøre dette her som podcast. Vi må gjøre dette her, det var en veldig hyggelig samtale, og jeg har tenkt mye på det etterpå også. Og jeg veldig opptatt av dette med å bygge litt konservativ fellesskap på tvers av ulike tradisjoner og religioner, så jeg synes det veldig viktig, og vi ser jo mye av det i USA nå, ja. At det skjer. Ja, men la oss starte der, ikke sant? Fordi en av de tingene som kanskje ville overraske en tidsreisende, da, ville være at her har vi en stor muslimsk minoritet i Norge, som gjennomgående konservativ, men de stemmer til venstre. Hvorfor gjør de det? Ja, det er kjemperart. Tankesmien vår gjorde, det var vel i 21-valget, vi lagde en rapport, og så på hvorfor så mange muslimer stemmer på venstresiden. Til målinger fra 2019 viste at 85% av norske muslimer stemte på et parti på venstresiden, og jeg hadde hovedsak Arbeiderpartiet. Det harmonerer jo ikke så mye med det konservative, verdikonservative sinnelaget til det brede flertallet av norske muslimer. For det er jo veldig farlig å snakke om norske muslimer som en homogen gjeng. Men samtidig... Folk gjør det jo bare når de vil snakke på vegne av dem. helt klart. Og det en utfordring. Så kan man samtidig generalisere noe, fordi statistikker fra SSB og fra andre vestland viser at vestlige muslimer, også norske, faktisk ganske religiøse fortsatt. Og de ganske konservative i en del verdispørsmål som familie, ekteskap og seksualitet og kjønn. Og hvorfor stemmer de da så ekstremt ensidig på venstresiden? Og det som kommer frem, en del forskere peker på dette med partiidentifikasjon, ikke sant? At mange av de første generasjons muslimene var en del av arbeiderklassen, og naturlig nok ble en del av venstresiden, som på en måte passet på dem og passet på det, arbeiderklassen. Og at det har blitt en del av den norsk-muslimske samvittigheten, at de identifiserer seg med partier på venstresiden. Og det blir en tradisjon. Og det ser man også hos ikke-muslimer, at man kan identifisere seg med noen politiske partier. Så vår oppfordring, min oppfordring, er jo til muslimer, stem mer rasjonelt. Ikke sant? Vær kritisk, ikke stem på et parti fordi at din far gjorde det, eller fordi du føler for det. Men se på de ulike partiene, og jeg synes det tydelig at... Det mange muslimer opptatt av er jo ofte familie, hva barna lærer i skolen. Ikke minst kan de være opptatt av miljøet, fordi at muslimer bør faktisk være opptatt av miljøet. Ikke nødvendigvis i form av MDG, men så det er mange aspekter muslimer bør se på. Men jeg vil også si liksom at jeg tror at det kanskje kan være så enkelt som at det har vært en antipati blant konservative mot muslimer. Altså, en tendens til å se muslimer som et fremmedlegeme, og en sånn følelse av at det beste du som muslim kan håpe på er å bli tolerert, og de fleste av oss har vel en ambisjon om å leve livene våre litt mer enn det, da. At jeg har en ambisjon om å mer enn bare å bli tolerert, men kanskje til og med å bli verdsatt. Kanskje jeg også kan føre noen ting til bordet som er nyttig, og det er jo derfor jeg synes det er så interessant å ha deg her, på grunn av at jeg har vel kommet til det punktet
at jeg tror at innvandrede minoriteter, og det mange er muslimer, vil kunne tilføre noe viktig til oss konservative, minne oss om våre egne verdier. Og det veldig interessant det du sier når det gjelder viktigheten av familie, viktigheten av utdannelse. Men jeg vil også si viktigheten av religionsfrihet. Vi konservative har tradisjonelt stått opp for religionsfrihet, også på vegne av andre enn den oss selv. Jeg er jo kristen, og det var i vår samtale, synes jeg, at det var veldig interessant å se hvordan vi begge to opplever det vanskelig å leve i et sekulært, religionsfientlig samfunn, der man ikke har noen respekt for det som vi opplever at skal holdes hellig. Og det er ikke, dette skal holdes hellig fordi vi er religiøse. Dette er ikke noen ting som vi ler av, eller dette her er ikke vår imaginary friend. Dette her er noen ting som er ekstremt viktig for oss, og det er vanskelig å leve i et samfunn der en stor andel mennesker ikke har noen respekt for religionen i det hele tatt. Hva tenker du om det? Jeg tror det er et veldig verdiliberalt hegemoni i mange vesteuropeiske samfunn spesielt. Jeg synes USA fortsatt skiller seg ut litt til det positive, til leder. Og jeg tror at den sekulariseringen, jeg er ikke motstander av sekularisme som politisk fenomen, men denne sekulariseringen som skjer av folk gjør at man ikke klarer å se at religiøse mennesker fortsatt har religiøse følelser, de er opptatt av det hellige, og de verdsetter det hellige, noe som er større enn mennesket selv. Og det tror jeg veldig mange som er personlig sekulariserte, eller forlatt religion, ikke tror, eller tror at de ikke tror på Gud, at de ikke evner å se det. Og der tror jeg at kristne og muslimer kan bygge en del fellesskap. Og ikke minst jøder. Derfor synes jeg dette med dette abrahamske fellesskapet da, som drives fra særlig emiratene, ved Mohammed bin Zayed og Sheikh Abdullah bin Beya i emiratene, synes jeg er veldig spennende. Der bygger man broer mellom relativt konservative kristne, konservative jøder og konservative muslimer. At man snakker om religionens viktighet. Nylig hadde jeg en session i Vatikanet om artificial intelligence, eller kunstig intelligens, og hvordan religiøse bør se på det, og hvilke utfordringer kunstig intelligens kan innebære. Så jeg tror veldig på det i fellesskapet, og jeg tror at vi må snakke mer sammen. Og det er helt riktig, jeg tror at venstresiden, den ideologiske venstresiden, har vært flinke til å snakke om minoriteter, inkludere minoriteter. Og et annet aspekt som gjør at en del norske muslimer har stent for den siden, er jo åpenbart Palestina-spørsmålet. Ja. Så har mitt kontraargument vært at det er ikke noe utenrikspolitisk forskjell mellom en utenriksminister fra Arbeiderpartiet og en utenriksminister fra Høyre. Begge mener stort sett det samme. Så til forveksling, altså. Jeg synes ikke det er et godt nok argument. Så, og mitt poeng er ikke at muslimer nødvendigvis må stemme på høyresidens partier. Det jeg synes er viktig er at norske muslimer i økende grad bør være mer kritiske til det de får servert fra norske politikere. At det er ikke nok at de dukker opp i en moské før valget og sier at ja, vi setter pris på dere, dere har kjørt T-baner i 40 år. Vi må være mer kritiske. Og der synes jeg at det som er trist, altså, det er jo at norske høyrepartier er jo ikke noe særlig konservative lenger. Altså, bare se på partiet Høyre. Etter Inge Lønning og Langslett så har man jo ikke noen særlig konservative verdier, og nå er Torbjørn Isaksen også ute. Så jeg synes det er synd, og jeg synes det er trist. Så vi står egentlig igjen med KrF og noen elementer i Fremskrittspartiet som har en litt konservativ sinnelag. Det er så lite, ikke sant? Det er jo det som, vi møtes jo her som, vi er jo begge hjemløse, ikke sant? I politisk forstand er vi begge to hjemløse, men vi er begge to samfunnsdebattanter, og har jo, jeg har jo vært imponert over hvordan du har formulert på en prinsipiell måte mainstream konservative synspunkter, og har stått på og bemannet den linjen om at det er en forskjell på det å være konservativ muslim og det å være islamist. Det er en forskjell på det. Det er kjempestor forskjell. Og insistere på den forskjellen. Veldig vesentlig. For det er så lett når du
når de tilhører en lite elsket minoritet, som vi begge to gjør, for vi konservative, så det lett at du ender opp med å gi definisjonsmakten til mennesker som misliker deg, og som forsøker å gjøre deg verre enn det du og, mens jeg synes det så kult at du har i Aftenposten gang på gang, og jeg har sett kommentarfeltet, går det inn på deg liksom, for det er en del folk som tyr til skikane umiddelbart, ofte etter å ha lest overskriften, jeg har ikke engang tatt seg bry med å lese spalten før de liksom går i gang da. Nei, jeg har blitt veldig tykkhudet. Og jeg prøver å ikke bli forstyrret av slikt. Jeg prøver ikke å se på meg selv som et offer. Jeg ser på meg selv som ganske privilegiert. Jeg har hatt spalter i Aftenposten, og jeg har spalter i Morgenbladet. Jeg kan skrive hvor som helst. Jeg har skrevet en bok om norsk islam. Så jeg har blitt ganske tykkhudet. Og det du inne på, dette med å skille konservativ islam fra islamisme, det har vært, og det veldig fint at du har sett det, fordi det har vært, i de siste 10 årene har det vært et av mine hovedfokus. Fordi det vi opptatt av i tenketanken vår, Vasila også, at vi henter inspirasjon fra konservativ islam, tradisjonell islam. Det vil si den islam som var tolkningsbasert. Ikke sant? Det det som kjennetegner det jeg kaller islamsk ortodoksi, at den var tolkningsbasert, og man hadde et prinsipp om at de hele tekstene skulle kontekstualisere, settes i sammenheng med tanke på tid og sted. Dette i motsetning til mer bokstavtro religion. Bokstavtro religion, i særlig form av salafisme eller wahhabisme, oppstod på 1700-tallet i dagens Saudi-Arabia, og de var sterke kritikere, de som drepte tradisjonelle shia- og sunni-muslimer. Fordi de mente at de var gravtilbedere og så videre og så videre. Så det en vesensforskjell. Så dette med kontekstualisering med tanke på tidssted, det betyr også at vi som norske muslimer kan og bør hente inspirasjon fra vestlig idehistorie. Ikke sant? Det som har formet Europa. Og der kom jo kristendommen inn. Det jeg personlig synes er trist, og jeg skrev min spalte i Morgenbladet før jul om den postmoderne julen. Ja, det likte jeg veldig godt. Der julen ikke betyr noe religiøst lenger, og man prøver å skyve det bort mest mulig. Så jeg synes det veldig trist at kristendommen er såpass på vikende front, særlig i Vesteuropa, og at man nesten skammer seg over den kristne arven. Og det gjør at i dagens Vesten så er jeg redd for at islam og muslimer står igjen som den, kan du si, eneste tydelige kraften mot det jeg kaller aggressiv liberalisme, da, eller wokeisme, eller hvordan man skal ordlegge seg om det. Interessant at du skal si det, for jeg ser det at hvis vi tar den norske kirken, så ser du at kirken våger ikke å stå opp en gang for sentrale religiøse prinsipper som mennesker har blitt brent på bålet for å forsvare. Dette er en del av vår historie. Og vi ser hvordan biskoppene feiger ut. Men så er det også noe som er litt sånn, man får litt lyst til å snakke til, liksom ta tak i islamister og si liksom at ja, hadde vi vært for et par hundre år siden, så kunne vi kanskje hatt en diskusjon om hvem er det som skal vinne kampen om verden, da? At kristendommen og islam konkurrerer. Begge to er universalistiske religioner, begge to har pretensjoner om at denne religionen er den rette for alle mennesker, ikke sant? Men vi er ikke helt der nå. Både islam og kristendommen er under sterkt press fra en ekspanderende, sekulær, ganske religionsfrientlig, globalistisk kultur, der dette kan, det kan føres til aggresjon. Enkelte grupper bare lukker seg selv inne og bare forsøker å skjerme seg fra storsamfunnet og håper på at det skal gå over. Det er uklokt. Samtidig som at jeg tror din holdning, der du har tatt og dratt opp et par sånne grensedragninger i forhold til politisering av religion. Politisering av religion, nettopp. Og jeg mener at konservativ islam ikke skal handle om å politisere religion. Det handler ikke om å lage en utopisk stat. Det handler ikke om revolusjon. Det handler ikke om maktovertagelse. Det handler om enkeltmennesket, faktisk. Ikke sant? Menneskets egenverdi, som de abrahamske religionene er veldig opptatt av. Ikke sant? Dette med at mennesket står til direkte ansvar overfor Gud, og skal leve et etisk liv, ikke sant? Det er en pliktetikk at ikke alt skal ses på fra et konsekvensetisk ståsted. Det er jo det som kjennetegner mange religiøse, og det må vi få frem, i stedet for at, sånn som noen såkalt islamister, ikke sant, snakker mer om statsdannelse, de vil ha revolusjon, de vil ha tvinge folk til å følge religionen. Noe av det farligste for religion
det som sker I land som påtvinger folk religion. Mm. Ikke sant? Se for eksempel det som skjer I Iran. Du ser jo massiv flykt fra islam I det landet. Og det fordi at de blir tvunget til å være troende. Ja, og det jo ingenting som skaper sterke avasjoner I mennesker som det å bli betvunget. Tilslutning jo poenget her, at å få den personlige tilslutningen. Men jeg tror også at det kan være verdt for oss som religiøse å påpeke at rent utilitaristisk så ser vi at alle sivilisasjoner I menneskehetens historie har hatt religion ved sin kjerne. Mm. Og at et samfunn trenger å ha en dominerende samfunnsmoral. Ikke allting kan kodifiseres, ikke alt kan gjøres gjennom lovene. Man må ha en befolkning som enige om visse normer. Det har vært mye av debatten omkring islam har jo vært omtrent bør islam være tillatt, ikke sant? Fordi at islam ble så knyttet opp til terrorisme, IS, alle de greiene der. Og politisering. Og jeg tror at ganske mange muslimer responderte med egentlig bare gå I indre eksil og tenke, ok, hvis debatten skal være på den måten, så ønsker jeg ikke noen del av det I det hele tatt. Jeg går I moskéen på fredager og bare håper å få være I fred. Og det kan jeg love at de kristne bare på søndager da, ikke sant? Denne sendingen sponset av Dreyers forlag. Dreyers forlag gir ut mange gode konservative bøker, men en bok som vi skal reklamere for I dag Erik Kaufmanns Det hvite skiftet, og det til alt overmål en bok jeg har lest selv, og vil anbefale dere alle å lese. Det en bok som forklarer mye av den sterke polariseringen vi ser I vestlige samfunn I dag, med ganske overraskende funn, vil jeg si. Og Dreyers forlag til alt overmål stilt opp med et ordentlig godt tilbud for Minervas lyttere og seere, så klikk på lenken som ligger I beskrivelsen under. Men du valgte å gripe til pennen, for i dette landet så har jo din yrkesgruppe, legene, vært veldig viktige helt siden vi ble uavhengige. Legene har vært en samfunnsgruppe som har vært faren min var lege, og vært viktig I ordskiftet og har liksom og stått for en sindig, litt vitenskapelig rolig måte å sette liksom og du har jo vært en del av denne tradisjonen som jeg synes morsomt. Hvordan var din egen oppvekst, og hvordan kom du til å bli liksom samfunnsdebattanten Usman Rana? For du hadde en forbannet god eksamen artium, synes jeg leste et eller annet sted. Jeg født og oppvokst I Tønsberg. Et ganske høyrevridd samfunn. Tønsberg det sånn. Og det interessant. Min far satt I bystyret for Arbeiderpartiet I Tønsberg. Og en av hans beste venner ble faktisk Per Arne Olsen fra Fremskrittspartiet. Som jeg også møtte. Ja, han døde så hyggelig. Veldig hyggelig mann. Ja. Og det var ikke sånn. Og det synes jeg viktig å løfte, at man har mer sånne mørke krefter I FRP, synes jeg. Men så har man også hatt mange gode som ikke hva skal jeg si, fintlig innstilt overfor andre. Mm. Og Per Arne Olsen var I en sånn tradisjon. Veldig fint menneske. Mm. Så jeg vokste opp med å se på utenriksmagasinet som 4-5-åring. Det var liksom kveldsunderholdning for oss. Ja, ja. Så min far og min onkel som også bodde med oss, lillebroren til min far, de var veldig opptatt av politikk, ikke sant? Utenrikspolitikk. Så jeg var vokst opp med nyheter hele tiden, og særlig utenriksmagasinet, første Gulfkrigen, ikke sant? Jeg synes det var så spennende. Ja, ja. Så jeg har alltid vært samfunnsengasjert, alltid lest nyheter. Hadde en veldig trygg og fin oppvekst, fantastisk oppvekst. Ja, vi var ikke mange muslimer I Tønsberg, men min far var veldig godt tatt imot I samfunnet. Jeg hadde det veldig fint. Jeg opplevde egentlig ingen fordommer. Hadde gode venner, etnisk norske venner stort sett. Og jeg tror jo det var lettere å være en praktiserende muslim på den tiden. Det var på den tiden. Jeg født I 1985. Og jeg hadde en lærer, fru Andersen, og hun ba jo alle elevene stå på rekke og lese Fader vår. Mm. Jeg slapp å lese siden jeg var muslim. Mm. Men det synes jeg var veldig fint, ikke sant? At man så religion I det daglige norske livet. Mm. Ikke sant? For å på en måte hegne om en slags kristen tradisjon. Mm. Så det var slik jeg var oppvokst, og så kom 9/11, ikke sant, 2001. Og det var det som virkelig på en måte gjorde at jeg begynte å skrive. Så min far og jeg fikk en spalte I Tønsbergs Blad, okay. Sammen. Okay. Så da var jeg 16 år I 2001, og da skulle vi på en måte skrive fra det muslimske perspektivet da, ikke sant. Hva var det du reagerte på da? For du husker jo på det tidspunktet så hadde vi da den store fortolker av islam, den store islameksperten, var jo Tony Blair,
Så det var jo en sånn tendens blant liberalerne om at de skulle fortelle muslimer om hva islam egentlig handlet om. Og det er risikabelt. Jeg kjenner jo at jeg blir veldig irritert når folk som ikke er kristne og som ikke kan noen ting kristendommen skal fortelle meg hva kristendommen egentlig handler om. Det er ikke sånn at jeg blir rasende eller noe sånt. Jeg bare synes at det er upassende. Helt enig. Og ofte blir det veldig feil også. Ja, naturligvis blir det ofte veldig feil, for det viser at Tony Blairs islam var jo egentlig en sånn sosialliberal labor-greie. Så det, tydeligvis, det han sa var at det å være islam, være muslim, er jo å være som meg. Og det vinner ikke troverdighet blant massene. Så jeg, altså 9-11 var jo et sjokk, ikke sant, på mange måter, og det fokuserte veldig mye av innvandringsdebatten i Norge, også på mer på islam spesifikt. Men tidligere handlet det mer om migrasjon og ulike ukulturer og sånt, som var viktig å belyse, men så ble fokuset dreid veldig på islam. Og da ble jeg engasjert, ikke sant? Da begynte jeg å skrive, og det på en måte vekket også min interesse for islam, så jeg ble da kanskje mer religiøs av det også, interessant nok. Ja. Og begynte å skrive, og, det, og så ble jeg leder av ulike studentsamfunn da jeg begynte på Universitetet i Oslo. Så det ene tok det andre. Ja, men jeg er ikke så helt ulik fra deg i dette, for disse, som jeg er jo født inn i en lutheransk kontekst, og kirkegården, men jeg er ikke noen teolog, mens det var jo i møte med liberale, la meg si, overgrep da, imot den kristne minoriteten, for vi er en minoritet i Norge, at jeg forsøkte å bli mer seriøs og forsøkte å sette meg inn i ting. For jeg skulle jo diskutere med biskopene, som jeg var uenig med, ikke sant? Og jeg ser jo det at for i den perioden rundt 9-11, så kom da løsningen, og løsningen var at muslimer skulle utsettes for renhetstester. Og jeg var veldig tilhenger av det, liksom, at hvis du skal være med, så må du si at liksom, du hadde selv en der du liksom sier at ok, greit, jeg er motstander av dødsstraff for homofile i Norge og globalt. Jeg mener at dette er de som er tilhenger av dødsstraff for homofili, har lest dette feil, ikke sant? Og det er et sånn sindig god måte. Men jeg ser jo også selv at når jeg blir utsatt for slike renhetstester, for oss som er kristne, så er det jo livets to utganger som er kjempevanskelig på grunn av at det er liksom en hemmelighet. Da. At vi som er kristne, vi vet at livet har to utganger, enten til himmelen, eller til det andre stedet. Men det blir sekulære folk så kjempeukomfortable med når du snakker om det. Så det er noen ting som vi som vi skjuler, og så er vi så heldige at vi ikke blir ut. Så etter hvert så begynte jeg å tenke på at hvis jeg hadde blitt satt i et studio og en pistol mot hodet og si, ja, hvor står det i spørsmålet med livets to utganger, så ville jo jeg måtte si hva kristendommen sier om dette, hva Bibelen sier om dette. Og jeg ville blitt kansellert noe sånn som 30 sekunder senere. og jeg er helt enig med deg. Det var en del sånne renhetstester. Mm. Tar du avstand fra det? Tar du avstand fra det? Ja. Og så er det sånn at jeg, som jeg så skriver en del om sånne straffer og hodud, og ikke sant, det som feilaktig kalles for sharia-lover, fordi sharia er noe helt annet og mer omfattende, så er min tilnærming at den islamske tradisjonen er stor, akkurat som kristne, ikke sant? Og de ulike tradisjonene har vært lest på ulike måter, og de ulike forståelsene har vært brukt på ulike måter til ulike tider, ikke sant? For eksempel i osmanske rike, da, ikke sant? Stort såkalt islamske rike, de praktiserte nesten ikke sånne ulike dødsstraffer. Nei. På 600-700 aldri. Også kom type IS og Al-Shabaab og disse gærningene, ikke sant? Og så begynte de å... det gikk jo inflasjon i sånne ulike straffer. Så det er veldig viktig å få frem, ikke sant? At ulike elementer som vil bli mislikt, da, ikke sant? At vi tror på faktisk at enkelte handlinger er syndige, ikke sant? Eller vi gjør at mennesker tror på det. At enkelte handlinger... Ikke sant? Vi tror at mennesket, ikke sant, har en egenverdi, men at mennesket kan gjøre gode handlinger og dårlige handlinger. Og det er jo et faktum, men selv det er jo blitt nesten tabubelagt å si. Fordi at man skal bare gjøre det man føler. Ikke sant? Og det er jo litt av denne zeitgeist i Vesteuropa i dag, at alle er den de føler de er, og man skal gjøre hva man vil. Det var veldig interessant på
Cambridge så var det et møte mellom to teologer. En professor ved Cambridge Universitet, det vel der du også har størt. Ja. Abdelhakim Murad heter han, eller også Tim Winter, en intellektuell stjerne blant vestlige muslimer. Og så var det en annen som heter Yasir Qadhi da, fra USA. Og de kom frem til at de sa noe sånn som at tidligere i middelalderen var Vesten preget av kristendommen, så av vitenskapen, nå av følelser. Ikke sant? Det er følelser som driver politikk, det er følelser som driver barneoppdragelse, det er følelser som driver skolepensum. Så i en sånn verden, verdensforståelse, så er det vanskelig til og med å snakke om hva som er godt, og hva som er, ikke sant, det er den postmoderne forståelsen at ingenting betyr noe lenger. Du kan lage dine nye ord, ikke sant? Så det som religiøse synes jeg vi bør være veldig opptatt av, og en annen ting som jeg er veldig opptatt av, som jeg har skrevet litt om, er at i en bredere forstand dette med konservatisme, da, ikke sant? Så synes jeg det er viktig å snakke om, jeg tror nok du er sikkert enig med meg, at vi trenger å snakke om noe som heter intellektuell konservatisme. Ikke sant? Veldig mange konservative sier de er konservative fordi de tror på det frie marked, frihet til å gjøre hva man vil, når man vil. Etter min mening så er ikke det ekte konservatisme. Nei, men det er også som det har blitt i Norge, så er det jo sånn at de som har definisjonsmakten sier at det å være konservativ er det å være liberal. Men da er vi jo liberale. De fleste konservative har liberale grunnteser som vi er enige i, men det er ikke det som gjør oss konservative. og jeg tenker jo at For mange av oss som er religiøse, og nå skal jeg si noe til de der ute som ikke er religiøse, ikke sant? Og det, jeg tror at du er enig i det, at er det ikke underlig at i all vår velstand, og i en tid der vi blir fortalt at velg deg den kombinasjon av trosartikler som passer med den livsstilen du allerede fungerer, og det gjør mange mennesker, og så sitter mange igjen med en følelse at på tross av all den velstanden, hvorfor er jeg ikke lykkeligere? Hvorfor føles livet mitt tomt? Og de som er religiøse, så er det religionen som gir kontekst til våre små liv. Også minner oss om proporsjoner. Vi har en tendens til å overvurdere vår egen viktighet som individer, på grunn av at vi er individualister. Mens religion tillater deg å komme i kontakt med hva vi anser for å være evige sannheter, og gir oss den veldig vanskelige oppgaven med å praktisere dette i en kontekst som er i endeløs endring. Ja. Og det er jo noen ting som jeg synes er veldig fint med hvordan du har bidratt i ordskiftet, er gjennom en ganske sånn sindig, men også ganske hard. Du viker ikke. Du er ikke veldig glad i å vike. Nei, det skal man ikke gjøre heller. Det skal du ikke gjøre heller. Og jeg tror at du har jo gjort veldig mange muslimer en tjeneste gjennom å vise at vi er ikke en gjeng med myrdriske gærninger. Vi er en religiøs minoritet, og vi er de folka som vi har, så det er grunnen til at vi har religionsfriheten, er jo nettopp på grunn av oss som er troende. Og det glemte vi på et eller annet tidspunkt, at gjennom alle disse renhetstestene så var det sånn at for å få lov til å bli anerkjent som religiøs, så måtte du skrive under på en lang kontrakt av, og så var vi ikke villige til det, eller så måtte vi bare holde oss for nesa og si ja, ok, liksom. Men det gadd du aldri gjøre. Hvordan ble du såpass hard intellektuell? Jeg tenker alltid at jeg tror mye på det vertikale forholdet oppover, som religiøs person til Gud. Jeg er jo teosentrisk, da, ikke sant? I mitt personlige liv. Så jeg tror at en del utfordringer skal man ha, og det er ikke alltid, man skal ikke alltid velge minste motstandsvei. Og så skal man som religiøs person så skal man være stolt, fordi at jeg tror vi bringer mye godt til torgs, og det sa til og med Jørgen Habermas, sa jo det, ikke sant? At han er jo, ikke sant, tidlig marxist, og ikke sant, jeg tror ikke han er så veldig religiøs, men han sa de religiøse i Europa har mye godt å bidra med, vi må lytte til dem. Så jeg tror at vi skal være stolte med tanke på at vi bidrar til en del gode diskusjoner. For eksempel kan dette med, ikke sant, denne intellektuelle konservatismen da, som jeg tror kjennetegner mange religiøse,
at vi tror ikke på at all progresjon godt, ikke sant? Det mange spørsmål nå med tanke på bioteknologi, kjønn, mange andre spørsmål som former livene til mange på en veldig rar måte, og hvis ikke de konservative og de religiøse der, så blir den debatten veldig dårlig, og det blir veldig ensidig, og det ser vi jo til tider fortsatt. Det veldig morsomt, dette med hva religiøse kan bidra med, og hvorfor religion viktig for oss, at vi har et håp, og Hamza Yousef, en annen ledende vestlig muslimsk intellektuell, han professor ved Zaytuna College i California. Stemmer. Han pleier å si at Karl Marx hadde rett, eller marxistene som sa at religion opium for folket. Ja, religion opium for folket, men han sa at det bedre at Gud og religion opium for folket enn at opium blir opium for folket, ikke sant? Og det ser vi jo litt, ikke sant? Med tanke på hvor mange mennesker som avhengig av avhengighetsskapende medisiner, beroligende medisiner, rus, ikke sant? Hele denne rusdebatten. Så det synes jeg vi skal erkjenne, og det tror jeg også de ikke-religiøse ser, at religion har en verdi for folk, og det jo ulike sånne helseundersøkelser. En kollega som heter Wasim Zahid har jo vært inne på at religiøse generelt har bedre helse enn mange andre. Sånn sett har jeg vært veldig trygg på min religiøse identitet. Og som muslim har det har vært utfordrende etter meg at som konservativ muslim blir du koblet til disse gærningene som vil bruke vold. Mm. Men det derfor jeg har vært veldig tydelig på at ikke sant, konservativ islam handler ikke om å politisere religion. Det handler ikke om statsdanse. Mm. Det handler om ditt personlige forhold til Gud. Du høres ut som en lutheraner nå, du klar over det? Herlig, fantastisk. Jeg begynner felles. Men dette med islamisme, da, hvis jeg kommer litt inn på det, de jeg prøver å skille meg fra å vise at vi er ulike. Det er jo en del som mener at mange av de såkalt islamistiske ledestjernene og intellektuelle var tidligere marxister. Det gjelder både Seyyid Qutb som ikke sant, som sto bak det muslimske brorskapet i Egypt, og ikke minst Ali Shariati, som var en av tenkerne bak den iranske islamske revolusjonen i 1979. Utrolig farlig. For det må skape en utopisk stat, ikke sant? Revolusjonær, så at man kan skape paradis på jord. Paradis er jo i det hele tiden. Men enda verre, liksom, vi ser det innenfor, i kristne kaller vi dette frigjøringsteologi. Der du blander kristendom og marxisme, og veldig fort kjente det opp i en gisselsituasjon, der Jesus ble tatt gissel av Marx, hvor Bibelen forsvant, hvor de 10 bud forsvant, og endte opp med å bare bli regnspikket av marxisme. Kjempefarlig, ikke sant? Og det er jo den tingen som jeg tror sekulære mennesker ikke forstår, er at for oss som er kristne, eller religiøse muslimer, så er tradisjonen viktig for oss. Og det er fordi vi er konservative, så tror vi at vi har noen ting å lære av de som har gått før oss. Vi tar det for gitt, og vi forstår at dette er mennesker som har tenkt grundig gjennom det, og verden er slik den er av en grunn. Derfor så er vi ikke med på å begynne å skru på dette, i alle fall hvis man skal begynne å snakke om endringer i religiøs praksis og sånne ting, så skal det tas på stort alvor, og det skal gjøres av folk som er teologisk skolerte. Dette er ikke noe som skal skje på Dagsnytt 18, ikke sant? Exakt, klart. Eller Tony Blair. Ja, Tony Blair. Og det ser jeg jo, jeg synes det er veldig interessant også å se hvordan de kristne menighetene, en gang i tiden så ville kristne skåret strupen over på hverandre over spørsmål knyttet til treenigheten. Ikke sant? Jeg diskuterte dette med munkene på Athosfjellet, som ortodokse, og det er jo det store skisma mellom katolske katolikker og de ortodokse, er jo om springer den hellige ånd ut av faderen og sønnen, eller bare av faderen, ikke sant? Det er above my pay grade. Jeg er troende kristen, men dette her, jeg forstår ikke engang signifikansen av det. Men på grunn av at kirken er nå så svekket, så er dette et tredje rang spørsmål, for vi er enige om så utrolig mye. Akkurat det. Og nå har jo de ulike kirkene kunnet komme sammen. Det er fantastisk for meg som protestant å kunne be sammen med katolikker og ortodokse, og se, for vi har den samme hellige teksten, og det er lite sannsynlig at vi kommer til å komme inn på temaet vi faktisk er uenige om, ikke sant? Men jeg tror også at den kretsen bør utvides til å inkludere alle verdensreligionene,
For en ting har vi til felles, og det at vi sliter med å bli presset i offentligheten av en ekspanderende sekularisme som ikke anerkjenner religionsfriheten. Og der har jo jeg kan jo være, gå hardt inn i debatter. Og det, jeg har jo stått knallhardt for forsvaret av religionsfriheten, og det jeg ønsker å kunne få lov til å være kristen i dette samfunnet, uten å bli fortalt av mennesker som ikke kristne, hva jeg må være for å være akseptabel. Jeg aksepterer ikke tilbudet. Mm. Men det ikke mange som deg? Men du og jeg har litt den samme greia, for vi jo ikke så veldig skuddredde. Nei, akkurat det. Og det å kunne argumentere prinsipielt og høflig, ikke bli sint, men å stå i sitt. Utrolig hvor takknemlig folk er for at de har noen sværdragere som ikke viker, ikke sant? Helt klart, og jeg ser jo det i USA, så har man kommet ganske langt når det gjelder å bygge religiøse fellesskap. Og Hamza Yousef, en som jeg lærer mye intellektuelt fra, er veldig opptatt av det. Han sier at hver gang, altså etter 2001, da, etter 11. september, så var han på besøk til mange institusjoner på amerikansk venstreside, og der var det mange muslimer. Hver gang han besøkte noen av høyresidens institusjoner, så var det helt tomt. Det var ingen muslimer man kunne snakke med, ikke sant? Og det er en sak fordi at, du vet at George Bush Jr., da han vant valget i år 2000, ikke sant? Så stemte det overveldende flertallet av amerikanske muslimer på ham. Og i Florida så mener mange at det var muslimene, den muslimske minoriteten, som vippet flertallet. Det var snakk om, jeg vet ikke, noen hundre stemmer, var det ikke det? Som gjorde at han vant. Og at siden opp over 70-80% av Floridas muslimer stemte på han, gjorde at han vant det amerikanske valget til slutt. Og så skjedde ting etter år 2001, ikke sant? At demokraterne hadde veldig fokus på dette med vi skal ivareta dere minoriteter. Og så kom man liksom denne kritiske raseteorien, og så videre, og så videre. Så der muslimer også ble en del av det. Og det gjorde at demokraterne tiltrakk veldig mange muslimer. Så har det skjedd en utvikling igjen. Og jeg snakket med en amerikansk muslims tenker som heter Harun Mogul. Han var på besøk i Norge. Det siste valget nå, mellom Trump og Biden, så stemte over en tredjedel av amerikanske muslimer på Trump. Denne sendingen er sponsret av Dreyers forlag. Dreyers forlag har gitt ut boken Vesten mot Vesten, som er skrevet av Rune Lykkeberg. Og jeg hadde muligheten til å diskutere nettopp denne boken med Rune i Danmark for et par måneder siden, og jeg ble nødt til å lese den. Og jeg vil ikke nøle med å anbefale alle dere å lese denne boken, som forklarer mye av brytningen innad i Vesten, men også mellom Vesten og resten. Og de som klikker på lenken i beskrivelsen under, vil få et riktig hyggelig tilbud fra Dreyers på denne boken. Hva sier du til de som sier at vi muslimer, vi står for et så distinkt sett med normer og verdier at vi burde egentlig ha våre egne politiske partier? Hvordan står det? Hvordan, bør det finnes muslimske partier? Sånn som det finnes et kristelig folkeparti, burde det finnes et muslimsk folkeparti? Jeg tror vi ikke er der. Jeg tror ikke det skal være ambisjonsnivået, og det bør ikke være et mål, for da er jeg redd for at man igjen begynner å politisere religionen. Jeg vil ikke at islamske verdier skal bli på en måte en del av norske lovgivninger eller vestlig lovgivning. Jeg tror mer på at man skal fremme de gode religiøse verdiene på et personlig plan. Jeg tror ikke på dette med top-down, at det skal komme ovenfra. Så jeg tror vi skal være veldig forsiktige med å politisere religionen. Jeg tror mer på at muslimer bør være flinkere til å snakke med andre religiøse, andre konservative, andre intellektuelle konservative. Og der tror jeg vi kommer til å hente mye inspirasjon fra USA, og det amerikanske muslimer sier er jo grunnen til at en del av de, og jeg er ingen tilhenger av Trump, ikke sant? Selv om jeg ser at, og verdsetter noe av det, ikke sant? Det at han fikk en del konservative høyesterettsdommere, det var interessant, ikke sant? Jeg synes det var veldig viktig. Men Trump er jo ikke en ekte konservativ, men det er klart at mange har jo brukt han som et instrument, og kommer til å bruke han som et instrument for å fremme verdikonservatisme. Og det er interessant, og der tror jeg mange, det er det mange amerikanske muslimer sier, at ok, vi liker ikke Trump, men ok, men demokratene er en større trussel mot religionen. Og da kommer vi inn på dette med kritisk raseteori og interseksjonalitet, ikke sant, disse begrepene som blir brukt på vestsiden, der muslimer i økende grad blir definert ikke som en religiøs entitet,
men som en minoritet, bare som en sånn raseidentitet, ikke sant? I denne i dette perspektivet med dette liberale rammeverket, der ikke sant, man snakker om minoritetsrettigheter, at alle er minoriteter, og veldig aktivistisk tilnærming, da. Det gjør på en subtil måte etter hvert at muslimer er jeg redd for, da, i Vesten, i økende grad har begynt å dyrke sin identitet mer enn de dyrker Gud. De er mer en del av denne venstreliberale rammeverket, at vi må beskytte vår identitet, vi er også en minoritet, vi blir utsatt for diskriminering. At alt, hele perspektivet blir sett gjennom denne diskrimineringslinsen. Det var utrolig interessant at du skulle si det. Så jeg vet ikke, leste du Thomas Hegghammer sin blogg The Bored Jihadi? Jo, at han hadde en sånn Twitter-konto. Ja, ikke sant? Thomas Hegghammer er jo vårt lands ledende ekspert. Han har intervjuet i min bok, faktisk. Ja, fantastisk. Men det som er morsomt med dette er jo det at han viser jo at mange av de gutta som dro for å kjempe for IS, ikke var de oppfostret i nærheten av moskéen. Det var religiøse noviser. Ja, ikke sant? Og så det, han har det morsomme at, liksom, at den vanligste boka blant dem var jo Islam for Dummies. Ja, det var jo to som kjøpte den boka før de reiste ned til Syria. Da hadde de kjøpt den boka på Amazon. Ja. Og det, jeg tenkte på det da jeg var på Daytona 500, så Trump er der, jeg var der med guttungen min, for han måtte bare se det, for liksom, det er... Dette er amerikansk resebilløp, ikke sant? 20 000 der. Altså, Donald Trump er jo ganske skamløs. Så han liksom sier sånn... We love our Bibles! Yes! We love our God! Yes! Ikke sant? Og så tenker jeg, hvor mange av de menneskene som er her går i kirken noensinne? Sannsynligvis svært få av dem. Hvor mange av disse menneskene praktiserer kristne dyder i forhold til ekteskap, seksualmoral, sannsynligvis svært få av dem. Dette er bare kristendom som en identitet, som en gruppeidentitet. Og det kan sikkert være fint og varmt det, men det har ingenting med kristendommen å gjøre, for i likhet med islam så er kristendommen en veldig krevende religion. Og det er noe som jeg alltid understreker, er at som religiøst menneske så feiler du hele tiden. Religionen setter opp en del råd som vi forsøker å leve etter. I enkelte tider vil det være veldig lett å leve etter disse rådene, i andre tider vil det være vanskelig, og i et moderne, globalisert, sekularisert samfunn så er det ofte vanskelig, og vi feiler hele tiden. Jeg er ærlig om det. Absolutt. Men håpet er veldig viktig i både islam og kristendom, at man aldri skal miste håpet på Gud. Ja, og også det... Og tilgivelse. Og også det at man er, ja, og det jeg kjenner at vi er ikke perfekte sånn som vi er, at vi må jobbe med oss selv, og den indre dialogen som du snakker om, som du har med vår Herre, at dette er noen ting som er ekstremt verdifullt, kanskje det aller viktigste, og det er noen ting som vi som er religiøse deler, at dette er noen ting som er svært viktig for oss, og det er derfor det smerter oss når andre tråkker på religionen vår. Fordi de tråkker da på noen ting som er det aller viktigste for oss. Mm. Og det er så vanskelig å kommunisere det at hvis noen ønsker å brenne en bibel, så vil jeg si at det skal de ha rett til å gjøre. Så liberal er jeg. Men jeg vil også si at det bør du ikke gjøre. Det smerter meg at du gjør det. Og det er ekstremt uhøflig. Helt klart. Og... Jeg vil som konservativ slå et ordslag for høflighet i samfunnet. Og i et samfunn som er, hvor det er godt å leve, er et samfunn der man ikke tråkker på hverandres. Ikke sant? Og en stund så ble det slik at man skulle da vise sitt raseri over muslimsk terror gjennom å tråkke på muslimer. Noen ting som jeg tror at satte samfunnene våre tilbake og gjorde at en del muslimske minoriteter bare lukket seg selv inne. Ja, det ble en vulgarisering av debatten, ikke sant? Ja. Og samtidig, så det er jo faktisk et prinsipp i Koranen, og Koranen sier, Gud sier i Koranen at ikke latterliggjør andres helligheter. Mm. Andres, det vil si, fordi hva skjer da? Da kommer andre til å angripe deg tilbake. Ja. Da kommer folk til å angripe din Gud tilbake. Og det er derfor interessant at Hamza Yusuf, da, han fra USA, han mente under karikaturstriden og etterpå at muslimer ikke må brenne andres flagg. Andre landslag. Ikke brenn
det amerikanske flagget, ikke brenn det danske flagget, ikke brenn det norske flagget. Ok, det sikkert lov I loven, men som muslimer, som dannede mennesker, som religiøse mennesker, så gjør vi ikke slikt. Ikke sant? Og det jeg opplever at hvis du går inn I en diskusjon, vel vitende om at du ikke kommer til å gi deg på ting som du anser for å være sanne, men å gå inn I en diskusjon på en høflig måte. Jeg synes det var så fantastisk å se liksom, Abrahamsavtalene som Trump-administrasjonen bistod med mellom Israel og Gulfstatene. Bare en sånn bitteliten effekt av det. Jeg fløy gjennom Dubai for en uke siden, og så har man da prayer room. Ja. Tenkte jeg skulle titte inn, og så har de jo lagt til rette for at alle Abrahamsreligionene tilber I the prayer room på flyplassen. Og det var faktisk skikkelig fint. Jeg fikk tid til å be, det fikk tid for meg. Ja, så bra. Og kunne be side ved side med muslimene. Det var svært lov å høre. Ja, men det, fordi vi religiøse, og det å bli møtt med respekt, og liksom, for det når man ser hverandre I øynene på vei inn I bønnerommet, vi på vei for å gjøre det samme, alle fokus I ferd med å rette seg mot oven, og nå vi er mennesker sammen, som kommet for å tilbe vår Gud. Ikke sant? Det fint. Det fint, og nå har jo I Abu Dhabi da, som Emiratenes hovedstad, så har de åpnet en synagoge, en kirke, og en moské side om side. Så de veldig opptatt av å fremme dette abrahamske fellesskapet. Mm. Og det tror jeg kjempeviktig i denne gjensidige toleransen. Og jeg pleier ofte å sitere den sånn at profeten Mohammed ble jo forfulgt I Mekka, ikke sant, I begynnelsen. Mm. Fordi de mennesker som bodde der var jo ikke religiøse, de var jo hverken kristne eller jøder. Mm. Og de første som forlot Mekka, de dro til Abyssinia, da, dagens Etiopia, Eritrea. De første muslimene fra Mekka, før profeten dro til Medina. Mm. Så de første muslimene, fordi de følte seg truet, ble sendt til Abyssinia, ikke sant? Etiopia, Eritrea. Hvem var det som beskyttet dem der? Det var en kristen konge, Najashi. Så ikke sant? Ja, det er historie med mye blod mellom kristne og muslimer spesielt, ikke sant? Mindre mellom jøder og muslimer egentlig. Men så det viktig å få frem disse historiene også, ikke sant? Mm. Fordi at jeg tror vi lever I en tid der religiøse kjenner, og særlig de abrahamske religionene, veldig utsatt, særlig I den vestlige delen av verden. Så jeg tror at vi må snakke mer sammen, tilrettelegge for hverandre. Og katolikker også, jeg synes jo amerikanske katolikker kjempeinteressante, ikke sant? Jeg har snakket en del med Adrian Vermeule fra USA, en professor ved Harvard. Og han snakker jo mye om dette med, ikke sant, aggressiv liberalisme. At denne liberalismen bare tolererer seg selv nå, ikke sant? Og den inkvisitorisk, ikke sant? Hvis man bryter med prinsippet, et rituale, så kan man bli satt I en gapestokk, man kan bli møtt med juridiske, ikke sant? Man kan bli saksøkt, man kan miste jobben, man kan bli kansellert på et eller annet vis. Og det en stor trussel, altså. Og det ser man, ikke sant, at statens institusjoner blir brukt på en inkvisitorisk måte for å forfølge religiøse. Men det også for at vi deres dårlige samvittighet, ikke sant? Vi jo deres dårlige samvittighet på grunn av at både kristendommen og islam advarer på det sterkeste mot sekulære religioner, og det jo det disse woke-greiene jo I ferd med å bli en sekulær religion med sine dogmer, sine kjettere, sine helgener og sine trosbekjennelser. Og vi som religiøse, vi vaksinert mot dette. Dette noe som religionen har, både kristendommen og islam, har vært veldig nøye på. Ikke sant? Det Babels tårn. Det skal du være forsiktig med, for Gud skal ha det Gud skal ha, og menneskene skal ha det menneskene skal ha. Og det å forsøke å konstruere en politisk religion, det vil aldri bli noe mer enn en kontrollmekanisme, en ideologisk kontrollmekanisme som går imot hele opplysningsprosjektet. Du kan ikke være fri I et samfunn som ikke har religionsfrihet. Det mener jeg. Helt klart. Men det som interessant, synes jeg, da, denne mer subtile måten å angripe religion på, da, som særlig muslimer har vært utsatt for etter 2001. Dette med, ikke sant, det jo mye muslimhat, ikke sant? Og jeg bruker bevisst begrepet muslimhat. Ja, du liker ikke islamofobi. Jeg ikke tilhenger av islamofobi, fordi at muslimhat presist, og det finnes muslimhat. Vi har sett terroraksjoner mot muslimer, og vi har sett diskriminering. Det reelt.
samtidig et begrep som islamofobi blir plassert inn I et veldig sånn venstreliberalt rammeverk. Der, ikke sant, det aktivistisk, og det reduserer på en måte muslimer til en identitet, en slags rase, ikke sant, en slags etnisk gruppe, og fremhever ikke at det ofte det religiøsiteten til muslimer som ofte under angrep. Ikke fordi at vi ser ut som muslimer, ikke sant? Ikke fordi at vi tilhører en minoritet. Så det begrepet gjør at gradvis så blir en del muslimer sugd inn I denne veldig progressive tilværelsen. Ja, og så forstår de ikke hvor farlig det fordi at hvis du aksepterer da venstresidens premiss om at alt politisk, og du har bytt på den kroken, så kommer du til å ende opp med at din religion blir gjort gjenstand for revisjon av mennesker som ikke har satt seg inn I religionen eller bekjenner seg til religionen. Og til slutt så vil man da bli stående som forsvarer av rent kjetteri. Ikke sant? Dette grunnen til at jeg meldte meg ut av den norske kirke, på grunn av at jeg kan ikke være medlem av en kjettersk kirke. Jeg kan ikke være medlem av en kirke som bryter med de grunnleggende dogmene I kristendommen. Som å ha dragshow I en kirke, det var vel på Grünerløkka? Ja, eller den nye kjønnsskifteteologien, det var der det brast for meg. Kjønnsskifteteologien, det kan jeg ikke gå med på grunn av at man setter da mennesket Guds sted. At det som hører under Gud, det hører under Gud. Og mennesket ikke Gud. Og den norske kirke har jo bare viklet seg inn I masse selvmotsigelse på det. Så jeg enig med det. Jeg har aldri likt islamofobi. Det en for stor hammer. Naturligvis så skal religionen I samfunnet være åpen for kritikk. Naturligvis. Allting skal kunne kritiseres. Men det at vi skal gjøre mennesker liberalere til ypperste prester I enhver religion som kommer med endeløse renhetstester som vi må leve opp til for å kunne være. Det jo det som endepunktet da. Ikke sant? Det jeg synes litt trist at en del på både norsk og vestlig høyre side da har adoptert en del av disse begrepene til venstreliberale, ikke sant? At man har ideologisert en del begreper som ytringsfrihet, kjønn, seksualitet, at det blitt ideologisert for å ramme muslimer. Fordi man såpass drevet av denne muslimen av vår fiende, som en del på vestlige høyre side dessverre drevet av, så har de på en måte ideologisert disse begrepene for å ramme muslimer. Og derfor synes jeg det så flott at ikke sant, vi har prinsippfaste konservative som deg, og, ikke sant, Janne Holla Matlari var jo også ute etter koranbrenningen. Så jeg tror det viktig at høyresiden også bestemmer seg for hva konservatisme, ikke sant? Konservatisme ensbetydende med å ramme muslimer, eller forstår vi noen av de bekymringene som også muslimer har, ikke sant? Vi ser jo nå at biologien jo I ferd med å bli utvisket, og ikke sant, selv den gudløse biologien, ikke sant? Darwinistiske vitenskapen også, blir også rammet mer og mer av Darwin så jo fare for å bli kansellert. Ja, men ikke sant? Ja. Så det jo veldig mye som skjer, og der håper jeg at en del av de intellektuelle på norsk høyre som jeg har opplevd at har skjønt det, altså at norske muslimer ikke en trussel mot det norske, og det, derfor har det vært viktig for meg å si at norske muslimer må være lojale når det gjelder Norge. Det en religiøs plikt å være lojal overfor det landet man bor I, ikke sant? Jeg født her, og det lærte jeg tidlig av min far, ikke sant? Du skal bidra til det fellesskapet du lever I. Bidra. Det handler ikke om å bli nødvendigvis integrert, eller assimilert, eller bli akseptert. Det ikke målet mitt. Jeg vil bidra, ikke sant? Jeg vil at barna mine skal bidra. Og det noe jeg har lært, ikke sant, av hjemmefra. Min farfar, min far, min mor har alltid vektlagt dette. Og det vil også slå et lite slag for, ikke sant, dette med, ikke sant, jeg synes at patriarkatet blir jo ofte mobbet, og særlig det muslimske, ikke sant? Jeg veldig opptatt av, særlig for gutter, dette med gode mannskikkelser, eller gode forbilder, mannlige forbilder, utrolig viktig. Jeg har sett min farfar på besøk I Pakistan. Han var den gamle skolen, men vi var veldig opptatt av med høflighet, danse. Han var en del av British Indian Army, en konservativ muslim.
men veldig veloppdratt, velartikulert, utdannet. Ja, for jeg innbiller meg, kanskje din egen familie. Vi snakker sånn om det, for du jo rødsputt, du, det ikke det? Det riktig. Ja, for jeg spurte deg hvorfor du så forbannet høy, og så viser jeg, så jeg måtte nesten spørre da, om familien hadde røtter i Rajasthan, og det hadde dere, ikke sant? Det har vi, helt riktig. Så det ligger vel kanskje i din families historie det å være en del av en muslimsk minoritet i møte med andre religioner, og at i din familie så må da at du har nok blitt godt skolert i forståelsen av at det ikke bare oss, vi må forholde oss til andre også, og hvordan gjør vi det på en måte sånn at vi kan få bevare vår religion, det skal de andre også få. Og det gamle India var jo preget av det, ikke sant? Min farfar bodde i det som det dagens India, han var født der, og han sa jo det at han gikk på skole med hinduer og sikher, ikke sant? Men så skjedde det ting som gjorde at det naboskapet ble ødelagt, det vennskapet ble ødelagt, og det mange politiske ting som skjedde. Men uansett, han vekla det i den historien han fortalte. Han sa han lærte oss aldri å hate den andre. Han var veldig opptatt, og han var en konservativ muslim, ba masse. Men han var også en del av, og han hatet ikke England, han hatet ikke Storbritannia. Blant de beste minnene jeg har av han at da han satt og lyttet til radio, og det var BBC på engelsk, ute i landsbyen i Pakistan. Pleide alltid å oppfordre oss til å lytte, til å lære, til å lese engelske aviser, ikke sant? Gode engelske aviser. Så det var på en måte han. Og også min far har vært veldig opptatt, ikke sant? Han kom til Norge som 21-åring, og han var veldig opptatt av å lære oss, ikke sant, dette med at du skal bidra. Og han er jo nå, min far er 70 år snart, og han jobber fremdeles. Og han er et arbeidsjern, og klager aldri. Jeg tror at vi trenger å forsvare religionsfriheten som noen ting som utrolig viktig for harmoniske samfunn. Vi kan ikke tråkke på hverandre. Helt klart, helt klart. Og det var jo derfor jeg i 2008 skrev kronikken «Den sekulære ekstremismen» i Aftenposten. Og der pekte jeg på nettopp bekymringene rundt hvordan kristne blir møtt på i Norge. Mm. Og det var jo noen på norsk høyreside som anklaget meg, eller mistenkte at jeg egentlig ikke mente at jeg bare brukte det politisk som et argument. Men det var jo helt feil. Fordi det er klart at nå er det muslimer som blir mye utsatt for den aggressive liberalismen. Mm. Men det er jo kristne som primært i Nordvest-Europa har blitt drevet fra skanse til skanse. Og har endt opp med en folkekirke som har vært veldig åpen, men det virker ikke som folk er så religiøse lenger, ikke sant? Kirkedøren er blitt gjort åpen og men ingen må bøye seg for Gud for å komme inn lenger. Og det blir jo også feil, ikke sant? Så at man er med på uthulet, og det ønsker man jo. Altså livsstilsreligion, ikke sant? At du gjerne vil gifte deg i kirken for deg, så det er en fin ramme. Men så glemmer man at ekteskapet er noe som svært viktig for kristne, og det er en del forventninger som gjøres svært eksplisitt i ekteskapsinngåelsen. Og det synes mange er litt sånn trøblete, at de vil ikke bli fortalt liksom, at de skal holde ekteskapet hellig og sånt, ikke sant? Og det er jo, jeg tenker som kristen at, ikke sant, det er et sånt sitat av Leonard Cohen, så han har en verselinje der han sier, «When you're not feeling holy, your loneliness tells you you've sinned». Og ingen vil ønske å bli fortalt at de har syndet. Og det Cohen sier at, ja, men se på ditt eget liv, du vet selv om du har syndet. Og de religiøse fellesskapet er noen ting som skikkelig, skikkelig fint. Det noen ting som gir gode rammer for å leve hele livet sitt. Av og til kan være brysomt når du i 20-årene og bare har lyst til å ha sex hele tiden. For det har vi alle sammen. Mens disse reglene som forbløffende like på tvers av kristendommen og islam, anser vi som konservative for å være hevdvunnede og guddommelige innsikter om hvordan det godt å leve livet sitt for alle. Og det noe som jeg vil stå for å forsvare og forsøke å praktisere også feilbarlig åpenbart, men det den veien jeg ønsker å leve livet mitt på. Absolutt. Absolutt. Jeg synes også at vi som kristne skal gi muslimer den samme
ære som det vi gir oss selv, og tenker at kanskje det er det også muslimene, det er det muslimene også ønsker å få ut av religionen, det personlige gudsforholdet, det å forsøke å forbedre seg. Jeg tror absolutt det er det. Og det å være sånn ha oppnått triumfer, at man har seiret, fått verdensherredømme. Jeg tror ingen religiøse er der. Og det er ikke det jeg som muslim tror at Gud kommer til å spørre meg om på dommedagen. At hvilken stat styrte du? Ikke sant? Det kommer til å koke ned til hvilket forhold hadde du til Gud? Hvilket forhold kommer Gud til å spørre? Hvilket forhold hadde du til meg? Og det er det jeg tror vi skal fokusere mest på, dette med det personlige ansvaret hvert menneske har, ikke sant, og hvert religiøse menneske har. Og så har det positive konsekvenser, ikke sant, at det er rammer, ikke sant, at det er rammer for alt, ikke sant, og det tror jeg en del religiøse og konservative kan løfte mer frem, da. Ikke sant? Dette med, det er klart man skal ikke prakke sin moral på andre, men vise det gode, ikke sant? Vise det gode ved enhetsfamilien, vise det gode ved tradisjoner, ikke sant? Så utfordringen er at disse tradisjonene er under angrep hele tiden. Hele tiden. Og en del av det går jo inn, rett inn i skolepensum også, ikke sant? Nå var det morsomt, det var en søvnforsker, tror jeg, som sa at det er så mange som sliter med søvn, så søvn må nå inn i den norske skolen. Ja, selvfølgelig. Ikke sant? Og det er slik, greit, det, søvn er ikke det verste å få inn i skolen, men hvorfor må alt inn i skolen? Det er jo fordi at man skal bruke skolen som en slags hjernevaskingsmiddel, da, for ideologisk, ikke sant? Ja. Så skolen er i ferd med å få en veldig sterk ideologisk slagside, og det bekymrer meg som far, ikke sant? Ja, skolen tar seg til rette innenfor det som ikke i et rom jeg ikke invitert dem inn i, og de gjør det med selvfølgelighet. Og så uroer det meg også at dette går på kostning av de tingene de faktisk skulle lært på skolen, og den endeløse smørbrillista av hva som egentlig er ideologisk skolering. Dette går på bekostning av matte norsk. Også, har du sett hvor dårlig folk skriver? Liksom det, ja. Altså, grammatikk er jo også en del av som jeg synes konservative er opptatt av. Ja. Men grammatikken blir også uthulet. Ja. Ikke sant? Jeg leste var en amerikansk konservativ som hadde lagt ut det på Twitter, et eller annet brev som en amerikansk soldat hadde sendt hjem fra 2. verdenskrig. Ja. Og han mente det var veldig poetisk skrevet, da. Ja. Og det var en ung soldat, sikkert, 19-20 år gammel, ja, som ikke akkurat hadde studert lenge, men måten det var skrevet var så vakkert, ikke, ja, sant? Mens dagens unge skriver jo ikke sånn, ikke sant? Det skal alt være kort og konsist, og sikkert mange grammatiske feil, og på en måte ulike sideformer, alt er greit, ikke sant? Altså, og engelske ord blandet inn, exakt, i norsken, exakt, liksom et sånn kaudevelsk tullespråk. Og det er også en ting som evnen til å kunne uttrykke komplekse tanker er avhengig av at du er god i språk, ganske enkelt. Du må skoleres i dette, ellers så klarer du ikke å si hva du mener. Og det er også en ting som er fint for mennesker å være i stand til å kunne si akkurat hva du mener uten å miste nyansene. Ikke sant? Mens dessverre så er det, i vår tid, så er det veldig mange utsagn som kommer med utropstegn der det ikke burde være noe utropstegn i det hele tatt. Tøyes time er en Minerva-podcast. Og Minerva har et tilbud til deg som ser på denne sendingen på YouTube. 699 kroner for digital, og 1099 kroner for de som vil ha papirutgaven, og vi håper at mange vil benytte seg av dette tilbudet. Klikk på lenken under. Du er jo da representant for en voksende gruppe av høyskolerte norske muslimer, født her, ærede landsmenn, som kongen sier, og som i stadig større grad ikke har noe annet fedreland. Man har kanskje et opprinnelsesland som man naturligvis har respekt for og kjærlighet til, men det er det som er fedrelandet vårt. Ja. Det er der du har, fedrelandet er jo der du har gått dine barnsben, det språket du snakker, det landet du vil at dine barn skal vokse opp i. Og derfor det synes jeg at det er så utrolig fint at du har kommet inn, for jeg håper jo at du inspirerer mange norske muslimer til å se at vi er velkomne. Og hvis du legger deg i selen og argumenterer redelig og åpent, så er det en plass for oss.
og vi kan til og med av og til vinne debatter, for du har vel opplevd det også, av og til at du har vunnet debatter? Absolutt, jeg føler at jeg har opplevd å få respekt for mine meninger, jeg har blitt hørt, jeg har blitt tatt på alvor. Så vi skal ikke være for pessimistiske. Jeg tror det er mulig å nå frem, og det prøver jeg å si til unge muslimer også. Og så prøver jeg å si til dem at man skal møte enkeltmennesker. Ikke essensialisere ulike aspekter ved et menneske. Jeg pleier ofte å spøke med at Obama ble godt likt over hele verden, og det var litt fordi at han var afroamerikaner også. Fordi man ønsket virkelig en afroamerikaner som president. Men han var jo intervensjonistisk. Ikke sant? Han dronebombet veldig mange muslimer, for eksempel. Trump 272 000 mennesker døde i Afghanistan i krigshandlinger i løpet av de 20 årene vi okkuperte. Og det er litt av så, å møte enkeltmennesker da. Jeg er veldig opptatt av det, at man ikke plasserer folk i en kategori. Og denne kollektivistiske tankegangen kommer ikke fra høyere intellektuelle, den kommer mest fra i den ideologiske venstresiden, at man ser på mennesker som kollektiver, ikke sant? Grupper, identiteter, ikke sant? Denne identitetspolitikken. Så det prøver jeg å advare unge muslimer mer og mer om, at se enkeltmennesker, se større på ting. Og det er jo ikke noe hemmelighet at mange muslimer har jo også tenkt at Asle Thoje, nei, han liker ikke muslimer. Det er sant. Okay. Men ikke sant? Men da har de ikke forstått mye av det du har skrevet om, ikke sant? At det er ikke, la oss si at du vil ha en restriktiv innvandringspolitikk. Det betyr ikke at du er islamfientlig, eller at du ikke liker andre mennesker. Jeg mener jo at det må være tillatt for ulike land å snakke om sine grenser, ikke sant? Og jeg forstår hvorfor Senterpartiet i sin tid gikk så mye frem. De snakket om dette med at denne homogeniseringen da, av Europa, at det blir tatt beslutninger et eller annet sted i Europa som skal ramme Norge. Ikke sant? Hva slags demokrati er det? Hva slags lokalt styre er det? Jeg ser det argumentet. Jeg stemmer ikke Senterpartiet. Men jeg ser hvorfor det argumentet slår an blant folk. Ikke sant? Folk i den muslimske verden er jo veldig opptatt av at det er en slags kulturimperialisme, ikke sant, fra USA, ikke sant, gjennom internett, gjennom TV-kanaler. Helt enig. Det er blitt en, ikke sant, hamburgeren. Ja. Ikke sant? Er jo et uttrykk for denne homogeniseringen av verdens kulturer, ikke sant? Ja, ja. Klesstilen, ikke sant? Mm. Så jeg forstår det at man vil verne om sin kultur. Mm. Vær så god, gjør det. Jeg støtter det. Mm. Og at muslimer skal på en måte drilles i den der minoritetstankegangen, denne offermentaliteten, da. At nei, alt som handler om særegen norsk kultur er noe negativt, at det er i motsetning til at det er en trussel for minoriteter. Mm. Det tror jeg ikke. Jeg tror at majoritetskulturer bør få mulighet til å verne om sine majoritetskulturer. Og det skjer ikke i nok grad i dag, synes jeg. Religion er ikke en kjepp til å slå andre i hodet med. Dette her er det personlige prosjektet. Det viktigste ved religion, det er for deg. Det er ikke for samfunnet, det er for deg. Dette er den hvordan du selv blir bedre, ikke sant? Og samtidig som at selv om jeg ikke er noen teolog, så har jeg blitt veldig opptatt av å forsøke å være en god ambassadør for protestantiske kristne. Nei, og det er også i møte med andre religioner å vise. Hvis du tror at din religion er sånn, så vær i alle fall en god ambassadør for den da, ikke sant? For hva kunne være verre enn at din religion er sann, og så har den dårlige ambassadører som får folk til å vike fra det, vike bort og tenke, det der vi ikke har noen ting med å gjøre, det vi ønsker er jo å si, ta en titt på dette er veldig viktig for meg. Det er veldig interessant det du sier. Jeg intervjuet i min bok en amerikansk konvertitt i California, han heter Yahya Rhodes, han er vel fra California opprinnelig. Og han går alltid med den islamske kalotten, eller kufi, som vi også kaller den. Yeah. Og så sa han til meg, jeg går alltid med den. Han sa til meg, du ser ut som en muslim. Du har skjegg, du har mørkt hår, ikke sant? Så folk skjønner at du er muslim. Yeah. Men jeg vil vise at jeg er muslim. Så hvorfor vil du det?
Han sa at fordi jeg er stolt av det, ikke sant? Fordi jeg er stolt av den jeg er, fordi at jeg som muslim, jeg er avholdsmann, jeg er hyggelig mot andre mennesker, jeg passer på de eldre, jeg er en god borger av samfunnet, og det vil jeg gjerne vise. Så dette med å være gode ambassadører er kjempeviktig, og det handler om fra alt hvordan du oppfører deg mot andre mennesker, til hvordan du klær deg, til hva slags språk du snakker. Så der tror jeg man har mye godt å kanskje vi burde ha flere sånne ting, for jeg tenkte på, jeg studerte jo i England, ikke sant? Ja. I påsken så er det jo Ash Wednesday, og så går vi i kirken, og da får vi korset i aske på panna, og da kan du, på en dag i året, så kan du se hvem som er kristen i ditt lokalmiljø. Ja, det, ja, men det veldig hyggelig, for dette er jo den dagen, så får du jo blikkontakt med de som går med korset, og så og se at du er jo ikke alene, det er mange kristne i dette samfunnet, og det er, jeg er også tilhenger av den type signalisering om at det er en plass for religionen i samfunnet, at man ikke skjemmes, du skal ikke gjemme ditt lys under en skjeppe, samtidig som at jeg er veldig opptatt av den toleransen og den respekten som man skal vise for andre mennesker, ikke bare i religiøs forstand. Men også ateister og andre, helt klart. Ja, også i møte med mennesker som har andre seksuelle preferanser enn oss, mennesker som ønsker å leve livet sitt på en annen måte enn oss. Vi er ikke Gud. Vi er ikke blitt sendt av Gud for å være hans straffedom over våre medmennesker. Det ville være hvilken bizarr tanke, ikke sant? Jeg tror det kan nytte i møte med andre mennesker da, og ha en ikke sant, annerledes tenkende eller andre religiøse, og ha en slags, hvis du tegner på en linje da, som begynner med toleranse og respekt, det synes jeg man skal ha overfor alle mennesker. Toleranse og respekt. Men hvis du, ikke sant, det som er problemet i dag da, med den aggressive liberalismen, er jo at de krever ikke at man bare møter andre mennesker med toleranse og respekt. Man skal helst delta og feire. Nettopp. Og det blir galt. Ja, man skal tolerere og respektere. Det er sånn som Pride-markeringen, ikke sant? Ja. At man er jo ikke fornøyd før KrFs leder står med noen sånne duskegreier på Pride, og det er noen ting som jeg blir så utrolig lei meg. For meg så er det som å se under kulturrevolusjonen i Kina, ikke sant? Der folk blir satt sånn der idiothatt, og så skal de lese opp sine anklager mot seg selv, og at jeg har løpt kapitalisten mens æren og sånne ting. Jeg får den følelsen når folk lar seg presse til å delta i sekulære ritualer, som ikke er deres ritualer. Akkurat det. Og de gjør det ikke av fri vilje, de gjør det ut av frykt. Alle må få lov til å gjøre det de vil, i norske gater, synes jeg. Så lenge de ikke er voldelige eller rammer noen andre. Og jeg som religiøs, og sikkert også, vi tolererer og respekterer det. Men jeg synes ikke man skal bli avkrevd å delta og feire. Eller å bli en del av det. Ikke sant? Det mener jeg med at vi må trekke en grense. Og det tror jeg man må tørre å gjøre. Og der synes jeg jo, og Ropstad har jo vært eksepsjonelt prinsippfast der, selv om han blir jo drevet fra skanse til skanse hvert år. Og det gjelder alt. Jeg krever ikke at noen kommer inn og feirer Eid. Mm. Ikke sant? Nei. Jeg krever ikke at noen kommer inn og feirer Eid. Mm. Men jeg forventer at folk respekterer at jeg gjør det. En av mine sønner heter Isa. Mm. Og det er Jesus på arabisk. Fordi vi som betyr meg er veldig glad i profeten Isa eller Jesus. Så vi pleier å snakke om den muslimske Jesus hjemme. Ja. Når det nærmer seg jul. Ikke sant? Og det synes jeg har blitt en fin tradisjon for oss. Og da er det nettopp det religiøse aspektet da. Ja. Synes jeg, som er viktig å få frem, å minnes Isa, sønnen til Maria, ikke sant? Mm. Så det er viktig. Og i tillegg tenker jeg dette med, når vi snakker om toleranse mellom ulike religioner, da, og det abrahamske fellesskap, så synes jeg det er fint å se litt på historien vår, ikke sant? Europa. Jeg mener at det som etter hvert ble Europa, idehistorisk, er ikke bare såkalt jødisk-kristent. Muslimer har bidratt masse, muslimske filosofer har påvirket masse, ikke sant, innenfor medisin, vitenskap, historie, sosiologi, Ibn Khaldun, Al-Farabi, ikke sant, Ghazali ikke minst, som påvirket mange katolske tenkere, som Aquinas ble jo påvirket av Ghazali. Det stemmer. Så jeg tror at vi har et historisk fellesskap som innbyr til en historisk ydmykhet også overfor andre. Men her har jo også Vatikanet vært ledende i det å gå i dialog med muslimske skriftlærde og vise hvordan vi gjør dette. Men jeg må også spørre, liksom, hvilken moské er det du tilhører, hvis det er noen som lytter på dette og som tenker at
fanken heller liksom. Jeg har ikke tatt religionen min seriøst nok. Jeg kunne godt tenke meg å ta meg en tur i moskeen. Hvilken moské går du til? Jeg går til veldig mange ulike moskéer. Du gjør det, ja. Jeg går til veldig mange ulike moskéer. Jeg prøver ikke å favorisere. Jeg kommer jo fra en tradisjon som tilhører, hva skal jeg si, tradisjonell islam, da. Tradisjonell sunni-islam. Veldig respekt for shia-muslimer og omgås. Blant mine beste venner shia-muslimer. Vi har et veldig fint fellesskap i Norge. Og så jeg veldig opptatt av denne åndelige dimensjonen av islam. Så jeg veldig glad i denne sufismen som en del, som en integrert del av islam. Ja, ja, okay. Ikke som en sånn new age hippie-greie, men som en del av De klarer å gjøre det til en hippie-greie i Kalifornien, men de gjør alt til en hippie-greie. Uansett hva de får, så ender det opp det med at de sitter og røyker kjall og spiller didgeridoo. Og det er ikke en del av islam, men den åndelige dimensjonen, da, at denne spiritualiteten, ikke sant, gjennom sang og lovprisninger av profeten, dette fellesskapet, det er helt, helt fantastisk. Og så har vi noen samlinger der vi, ikke sant, gjør dhikr sammen, det vil si leser sammen eller synger sammen, og det gir et fellesskap, ikke sant? For meg så er det så flott å gå i kirken, vi har en veldig god prest, og lese fra teksten og ha en skriftkyndig leder. Jeg tilhører den norske kirken, den lutherske kirken i Norge, kirken vår ligger oppe på Bøler, har en fantastisk god prest. Og dette er litt sånn konservativt, det er en forstand at det er ingen som kommer her for å bli politisk skolert, og det blir vi ikke. Prestens kompetanse ligger på Bibelen, og det er det han snakker om. Og jeg føler meg alltid at jeg har lært så mye. Hva? Ikke noen kritisk raseteori. Ingen kritisk raseteori, ingen oppfordringer til hva du skal stemme ved neste valg. Og det var, den biten der klarte jeg til slutt ikke å overse lenger, for det jeg gikk i kirken for å få, det fikk jeg ikke i den norske kirke. Du vil oppleve åndelighet? Jeg vil oppleve åndelighet. Jeg vil gjerne ha en prest som kan noen ting mer enn meg om denne troen, slik at jeg faktisk også blir skolert, og at jeg forstår hvilken religion jeg tilhører, og derfor er jeg her, ikke sant? Ja, vi har et prinsipp i islam, da, at man skal tilbe Gud som om du ser ham. Ikke sant? Altså, ikke sant? Vi kan ikke se Gud, på en måte, men skal tilbe Gud på den måten. Og du skal perfeksjonere, ikke sant? Og den, ikke sant, de islamske fem bønnene blir jo sett på som, ikke sant, vi tror jo at profeten Mohammed var på himmelreise og fikk disse gave. Altså, ikke sant, gave, det er jo en plikt, du skal gjøre det. Men, ikke sant, hensikten er nettopp å ta pause fra hverdagen, 5 minutter, og utføre de 5 bønnene, ikke sant? Ta pause fra den hektiske hverdagen, fra alt annet, og så fokuserer du på Gud, ikke sant? Og så er det over, ikke sant? Så det er derfor det blir sett på som en gave, da, ikke sant? Så det er den åndeligheten jeg oppfordrer muslimer, da, spesielt, ikke sant, og andre religiøse til å fokusere mer på, i stedet for å fokusere. Man skal være opptatt av likeverd, rettferdighet, men hvis hele livet ditt dreier seg om at du blir utsatt for diskriminering, eller at du er et offer, så mener jeg det blir et fattig liv. Og der tror jeg alt for mange unge muslimer er blitt indoktrinert av mange progressive til å være. At de kunne tenke på det. Og du tar makten fra dem, det å definere deg selv som offer, det gjør deg mindre. Men det er jo den rollen som dyrkes i dag. Altså det beste er jo hvis det er sånn trippeloffer, ikke sant? Hvis du er minoritet i minoritet i minoritet, ikke sant? Da er du et offer. Det er jo virker nesten som om mange mennesker ønsker å dyrke det, ikke sant? Det å være et offer. For det er enkelt. Det er så mye enklere, for da gjør du deg selv til barnet i familien. Men det fratar deg makten til å være herre over din egen skjebne. Uansett hvor marginalisert du er, så tror jeg at det å gå ut i verden med et åpent sinn og en vilje til å stå for det du står for, og møte andre med respekt, det funker faktisk. Og så er det jo litt sånn morsomt, ikke sant, at jeg så var sånn reklame, det minner om mikrohus. Og mikrohus, det er campingvogn uten hjul, ikke sant? Og det er litt sånn i tiden at man skal gjenoppfinne hjulet hele tiden. Og jeg tror at de som enda ikke har opplevd bønn,
Og jeg bryr meg ikke om om du har syndet mye eller om du har syndet lite, om du dypt troende eller om du oppførte deg som var religiøs som kulturelt muslim eller kulturelt kristne. Gjør deg selv den tjenesten og start dagen med bønn. Det noe som utrolig fint, for du snakker om liksom det moderne liv, der vi liksom, hvor mange ganger vi inne på smarttelefonen vår i løpet av en dag, 50, 60, 70 ganger. Vi nesten som slaver av denne dingsen, og gi seg selv å starte dagen med noe som bare for deg. Ikke sant? Det er vakkert. Det vakkert, og det noe som også jeg opplever gir ro og retning til å kunne gå gjennom dagen og få gjort de tingene som vi trenger, for vi lever i et sekulært samfunn, vi har jobbere å gå til våre familier og ta vare på. Og det også, men å kunne klare å holde retning gjennom livet sitt, prøv bønn, tenker jeg. Helt enig, helt enig. Det må være et viktig budskap. Usman Rana, det har vært kjempehyggelig å ha deg her på Tøyes time. Jeg håper at mange har lyttet til dette. Jeg lovte Nils August Andresen å si at vi har et spesialtilbud her på Minerva. De som ønsker å abonnere, jeg kan få et spesialtilbud på 1099 kroner for digitalt og papirabonnement. 699 for digitalt abonnement. Håper mange løser abonnement, fordi hvis vi ikke bidrar litt igjen alle sammen, så kommer vi ikke til å ha et konservativt tidsskrift i Norge eller møteplasser som der hvor jeg og Usman Rana nettopp har møtt hverandre. Det var så godt å ha deg her i dag. Takk, Linko. Det var veldig hyggelig. Takk.